Da skal vi se på en spennende oppgavetype i Mentimeter som har det kryptiske navnet 2x2 Grid. La oss se hva dette er for noe. Jeg går nederst på skjermen her og trykker på 2x2 Grid. Her, det enkleste er faktisk at jeg tror jeg viser det og forklarer hvordan jeg vil gå fram når jeg skal lage et spørsmål her. Dette blir på en måte en prioriteringsmatrise. Jeg går inn her og så skriver jeg inn spørsmålet mitt. Og spørsmålet mitt som jeg skal stille til denne gruppa er følgende. Hvordan vil du plassere disse læringsaktivitetene i forhold til indikatorene tid og læringsutbytte? Da må jeg gå inn og så må jeg skrive inn de forskjellige faktorene jeg ønsker å undersøke her under items. Da er jeg på den som er to verdier for øyeblikket. Jeg har skrevet inn nå det jeg vil undersøke, nemlig SRS, digitale tester, se videoer, læreboka og frontalundervisning, altså vanlig klasseromsundervisning. Så går jeg ned, og så må jeg putte inn hva jeg vil ha på de forskjellige aksene. Den første aksen, den vil jeg ha tid på. Så da pusser jeg det som står der, og så skriver jeg tid. Og så går jeg på den andre aksen, og så går jeg og skriver læringsutbytte. Og når jeg har skrevet inn det, så har jeg muligheten til å velge litt forskjellige bakgrunner. Og så er det en hake her, og det betyr at jeg lar elevene hoppe over eventuelle spørsmål. Hvis jeg tar vekk denne haka, så må de svare på alle spørsmålene. Nå går jeg ut, og så trykker jeg på present, så skal vi se hvordan dette blir seende ut. Og det vi forhåpentligvis kan lese ut av dette spørsmålet og denne spørsmålstypen er jo hva er det som vi kan ha et høyt læringsutbytte på i forhold til hvor mye tid vi faktisk bruker. Og det vi må være ute etter da, det er jo etter en aktivitet som har et høyt læringsutbytte som vi bruker da relativt lite tid på. Og i forhold til de respondentene som har svart på undersøkelsen så langt, jeg ser at det er 5 personer nede i høyre hjørne, så har de plassert læringsutbytte på studentresponssystemer ganske høyt på læringsutbytte, men bruker relativt liten tid. Hvis jeg nå tar muspila og går oppe på ett-tallet som representerer SRS, så ser jeg variasjonsspredningen på hvordan de forskjellige brukerne har svart på denne oppgaven. Her går jeg på 2, og så ser jeg på tilsvarende, og så kan jeg se på, ja, mange vurderer det som å bruke lærebok som relativt tidkrevende. Noen mener at det er høyt læringsutbytte, andre mener at det ikke er det.